Ja, det var I november 1970. Da var jeg akkurat vært en tur ut og var på veien. Og plutselig så sto det en kar med sølvaktig klær på seg mellom garasjen og huset. Drakta den gikk over hodet og over nesa. Hadde ingen støvler, alt gikk I ett, og ingen glidelås eller noe. Over øyet hadde han et visir. Plutselig så hørte jeg I hodet mitt, du redd? Nei, sa jeg, men kan jeg se øya dine? Så summa det litt, så åpna visiret seg, og da så jeg øya hans. Og det var akkurat som jeg kjente den igjen. Så snudde jeg meg, skulle gå mot skogen, men da gjorde den sånn, og så peka han mot haga. Og når jeg gikk dit, så kom det plutselig et lys, et hvitt lys, og omtulla oss begge to. Og det beltet han hadde I livet, det lyste I forskjellige farger. Lyset stoppa lufta. Og så plutselig så var det litt som epletrærne og alt litt mindre enn normalt. Så forsvant det liksom opp, og da ble lyset veldig intenst før det står inne I farkosten. Jeg kom inn I et rom som var ingen rette vinkler, ingen rette hjørner. Alt var bua. Og veggen mellom rommene åpna seg, og jeg gikk sammen igjen. Uten noen dører eller sånt, og bare materialet var intelligent og åpna og lukka seg. Kom vi inn I styrehuset på farkosten, og der satt det to karer. Stolene var I ett med gulvet. Det sto en slags krystall med åtte kanter, forskjellige lys, tynne lys som lagde et mønster på utsida, en slags skrift. Så gikk vi inn I et rom der det var en glassbenk. Da ble jeg lagt. Så kom det et lys fra venstre sida I den benken og gikk I bue rundt meg. Så sa han 'ligg rolig', så henta han en som så ut som en nistapp. Så satte han den her I tinningen på meg. Og etterpå huska jeg ikke Jacobsen noe mer. Altså Nei, jeg sikker på at folk flest tror at det noe skikkelig fantasi når jeg koker sammen sjøl og sånt, da. Men jeg ganske jordnær og skeptisk sjøl, da. Jeg liker å kalle et bord, det jeg ser du kan ta og føle på og kjenne, ikke sant. Og jeg har også merka det, altså, både på kroppen min og på meg som person, da. Det har forandra meg, ikke sant. Så